Jag ska vara pur ärlig, jag vet inte även här är det svårt att möta, vad säger man? Även till att möta, men låt det gå. Jag lustar väl efter. Jag har funnit heite början skapan av alheimsins och eitt, det mest bara eitt, vi står i Fyrsta Mósibók. Alltså vi får inte efter Fyrsta Mósibók, fyrsta helvt i Fyrsta Mósibók, kapitul eitt, ut från mera vysa leon, sjónar mig. Så till det vi gör i kväll. Och början av, då säger början så menar vi Guds universum. Guds börjar i universum. Och då säger eitt, det är mest bara Guds universum är sipa. Och här så börjar jag kan man säga avbändigar om att det är intelligens att han fyra tillvärden och allt som är. Det som är avvärst i första versen av Bibeln, det är det största vers som är. Det säger bara att i upphavet skapte Gud himmel. Och från malen ständer himlar, alltså flertal. Himlar och gör. Och det kan bara säga till början av ödlan som är till. Början av det som vi kallar rymdartog. Det är universum, rymt och tog. Det som vi befinner oss nu. Och inte vi sagt akkurat om Guds det är skapt. Vi heller inte gosse långt tøyer mittlen vers 8 og 3. Det er som heller som specifikt sier at talan er okkar gjør helter, selv om gjøren kan man säga det centrala evnen i texten. Men himmel og gjør i gamle måle, alder gamle måle, hebraiskon og akadskon og gritskon, altså gamle målene, når man sier himmel og gjør, så mest det bare alt som er til. Okay, det är ett ord för universum. Himmel gör i sipan till allt som är till. Så vad säger Bibeln om himmelen, alltså om universum självt? Och Jeremias ständer så läs, att det är Gud som tar sig ryggen. Jeremias han säger, så säger Herren, ta himmelen här uppe vid moltor, och grundvall gärna här nere vid granskar ut, skall i Eisini vraka att Israels, säger Herren. Det säger bara till människan för omgång att ha möjligheten att måla stötten av universum. Så störst är det. Det är så överhands. Nästan läser vi att det är Gud som spänner eller expanderar eller virkar hemma ut. Isaias brukar mynda av en tält som är spänt ut. Så universum som ett tält som är spänt ut. Nästan vill Eisini brukt utan metaforen av sådana telten. Och hade sjående mynda tala som vi brukt i Bibeln. Och man ska ansett hva man läser ut men och i det bibelska mynda malen här är universum och haltande vicka. Det är väl avvärst. Du har tagit vid Eisini sucha i vísindina. Det är som vísindin røyner att fortälja kom. Universum är konstant vicka. Och till fler till reaktion om till att det att det börjar vara en stor brest så som och vi där en brest om det hålla sommar. Och som säger ganska att hvis det var en brest så vill det så långt till gingen och så åt det att dämpa sig ner och ferien är minka så tar man också annat som ger att universum är hållande till ökest. Det ökar vi ferien och universum till vidare det till ökest. Ferien ökest och hållande. Ferien nyer. Så som vi håller till en kraft i universum som kanske ger universum och hållande vecka. Som vi håller till en kraft utanför universum som drever oss utetter. Men metaforiska mal i Bibeln här är röjliga lycka, det är röjliga samsvärande vi tar vísindliga mal till avvärst. Bibeln är Eisini och så säger om själva jörna. Med landa jörn är ett objekt som kan man säga svävar frukt och i rymden, alltså honker och onkon och i himmelrummen. Jobb säger således att Gud han breier norr ut över toma och han hanker jörn och anke. Att det bibelst, jörn honker och onkon. Vi läser Eisini att jörn och Bibeln hever skapet av en cirkel. Och som håller att här är bara sipan till en flätan cirkel. Det är inte det som säger till en möjlighet att det är. Men vi kvar ser
Guds sipa til skapja hjørne til en sirkel. Og det som avverst ved Fyrsta Mósibók til at vi kunne hitje etter disse kapitlen bokstavelig, kronologisk, og ta fylgjer han nær kronologisk til tilgangene som moderne vísindin Eisini vísa til avverst. Det må også det. Ikke til jeg sier at vísindin alltid hever alt, men til avverst. Det begynner ved at universet begynner, Gud skaper himmel og jord, som byrjanen til alt. Og at her er vísindin, den moderne vísindin, ikke å godtaka, lukka til halvtrusjen i 20. alt. Det helt med at universet var meira, det alltid vært, det var evigt. Og at du hatt her oppdagelse at universet her byrja, ikke var evigt. Det var en tung byrja, tja, taiman som vreka Guds eksistens. Til å legge opp til spårningar, hvordan byrja universet, og hvert var året. Det peikar av at her et eller annet som setter alt i gang. Og tror det ikke kallet han kosmologiske trubelage. Så hvis jeg får kitje etter byrjan av universet og sier hatt en trubelage. Vi tar unga forklaring på det her. Hvordan universet byrjar. Og første verset blir man sier til opphavet at Gud skapte himmel og jord. Personer har mega vismar eller ber vi om av vi stømer her i Bibelen har rett og vísindin for skriver. Her godt døme. Hvor Gud sier til at universet er byrjan. Det byrjar. Gud skapte det. Men moderne vísindin lykker opp til moderne at vi sier at universet er alltid vært til. For jeg så til vi teksten i Fyrsta Mósibók 8. Det kommer til vers 2, så stender det at jorden var øyen og tom. Som tolket det at jorden bleiv øyen og tom. Men hvordan sier her kaos i øreversen i Fyrsta Mósibók, kapitul 8. Kaos. Så Gud skaper ikke alt perfekt, kan man si, beina veien. Han kan lukta som vi kanskje en mindre høggare som hever materialen som han har skapt, men så skaper han ordan. I disse kaosen. Det så les teksten mindre da. Da kommer til vers 3, så leser vi at ljós oppstender. Gud sier vi ljós, og vi leser at ljós vi har draverst. Og sånn, her spyr mange folk hver ljóset kom fra. Hver kom ljóset fra? Ta i sol og månen ikke var skapt for vers 14. Hvor ljós i vers 3? Ta sol og månen ikke var skapt i vers 4, før vi kommer til vers 14 og 18. Det er her, vi er sånn til sol og månen som gjør ljøse. At det er avverst, da man leser versene 14 og 18, ser det ut som om at her det samme ljøse som vi leser om i vers 3. Det samme verset som vi leser om i vers 3. Det vil si at sol og månen som vi leser om i vers 14 og 18 langt til stedet til å lese vers 3. Og til kanskje jeg forteller dere at teksten ikke så øyelig kronologisk som halvdan er. Ikke helt øyelig kronologisk. Vi har leser vidt at vattnet savner seg så torrlende kommer undan. Og etter avhvert når man leser i moderne vísindin at vatten fyllte hjørnet vi byrjane tog at orsake av dampe som la iver hjørnet. Og til den tilstand som vi leser om her i Fyrsta Mósibók at ivflatan nær om bæra vatten. Og så leser vi at vattnet savner seg en steg så at torrlende kommer undan. Leser vi til. Og her ser vísindin at nøgten av vatten og minkar av imenskene årsaken og torrlende kommer undan grunn av at gjærleie bryter seg opp vi grunn til at man tektoniske platen og det fører til gåsfjord så sier man heimen ut i byrjan sier vísindin
Mósibók ikke ut i de detaljerna som vi leser Vísindin, men det er et vers som avvers fra Salomon som sier såleis at Arin fjøtlen var til, og da skapte hjørne, gjerrykje, ja, fra ævnen til ævnar, så du god, sier han. Så Arin fjøtlen var til, og da skapte hjørne, og gjerrykje. Man ser ikke ordentlig hva man mener vi, for man hygger etter hebraiska från teksten her, konteksten. Det er bare i årene som er brukt her, til, altså Arin fjøtlen var til, og Arin da skapte hjørne. Bare i årene her, har vi føying og bandspor å gjøre. Han sier bare til fjøll som var født ut ur nøkron. Han sier bare til gjerralende som var født til å bore og forma og født ut ur nøkron, mulig ut ur heaven, etter ufladen. Så, de hikker etter teksten Fyrsta Mósibók eitt, og røyna samanbrann vi, og derna vísindina, så nek som henger saman. Og til rettelig avverst. Men jeg vet ikke ordentlig hvordan lengt man skal fære via oss her, det er helt annet. Men til enda malet. Jeg halde at Bibelen, hun gjør noen avbendigar om avvisar, visnaligar, verleikar, her nekri, det er ikke det om til ham, men det ser man, men jeg tror ikke at teksteren som vi leser er først og fremst atlaver, at gjør noen et fullt visnaligt innlitt. Det er ikke først og fremst en tekster som er visnaligar. Og så skal man også passe på hva man leser nå i, og hvordan man vidger teksten. Og han beskriver skapan og byrjan skapan vi åren og begrepen og mynden som menneska ta ut i at fyr halda seg til. Det er viktig. Og tror jeg ikke ut i sin moderne av vysind og detaljer. Enda man ikke gjør en fotla mynd av vysind. Ofta får vi til avbjørnsene. Hva Bibelen er veldig vysindig. Og det er ikke enda mal vi Bibelen. At gjør ikke vysind. Men det er 4 punkter i teksten som har stor tydning i Fyrsta Mósibók kapitul 1. Det er 4 punkter som trykker at han vil ha fram. Og til punkt 8, Gud er upprunnen til alt. Gud har skapt alt. Det er første. Punkt 2, Gud er omanfyr alt som er skapt. Gud er eis omanfyr menneskans avgodar. Det er menneskan tilber solna, menneskan tilber mannen, menneskan tilber godar som var i havnen, men Gud har skapt mannen, Gud har skapt solna, Gud har skapt havet, Gud er omanfyr alt det som menneskan tilber. Teksten viser til Eisini. Punkt 3. Du tar Gud vad livet skapa, säger han allt var gott. Gud sa till han som han har skapat och det var gott. Allt är samman. Att fungera i samman. Att det är tydning till att läsa texten. Att Gud har skapat något som fungerar, som rickar. Och så det 4. punktet som är tydning i texten det är att människa är kronan av det juriska skapande versen som ska styra och rökta hjörna omboende god. Här får jag punkten av en tydning till att läser den här texten här. Att det hörs ändamål vid Fyrsta Mósibók kapitel 1. Hvordan vi vísundin her? Det er forhold mellom vísund og god. Og jeg tykker at jeg vil lese et vers her i samme kapittel. Han sier nørest, vekst i tale, fylle hjørna, og gjør det herrer henne, rage, sier han. Jeg tykker det er her sånn versen vi kan skal finne ideen, hun tar ikke om vísund. Til okkar arbeid som mennesker som er skapt i minnegods at dyrka hjørna at ansette hjørna og at skilja hjørna at det ligger i mennesker naturen det tror vi at vi er skapt i minnegods og i bolat i gods vi da arbeid av hjørna og tror jeg at ikke være bensjen for vísund Ahon for å granska og leite den som god til å lagt ui okkom. Hjørner okra, vi skulle være herrar i hjørner. Jeg elsker sjål, jeg elsker vísund. Lesa vísund. Jeg trykker ikke på alt som å lese, men jeg elsker vísund.
Man ser det i søvnene. En grunn til jødedommer var så stersker i fyrsta århundre. Han var omøtelig stersker jødedommer i fyrsta århundre. Og han var spjalt på den heimen. At han jøder tog og griska mentan til seg. Okay, det var i hellenismen, det griska mentan, som var en olja mentan som var framallega. Og jøder tog ikke endelig filosofierna og trunna til grikka, men der tog metoderna, effektiviteten til seg, og til styrke jøder. Det gjør det mer praktiska, effektiva. Husk bare, her som tveit, man ser Guds god over virka i de jødiska følelsen, vi bøy på det, men god til over eisne virka i tog følelsen som utanfyr jødedom. God til mente, gjør det effektiva. Og til tog orgus lærere vi er skapt i myndgods, og i bøyla til gods. Det er samme grunn til at evangeliet i fyrsta århundre rakk så kjøtt ut, til at samfunnet har ment seg månande, hans årene. Så Gud brukar menneskene av okkar samfunnet, hvordan vi leiter, hvordan vi bygger samfunnet, hvordan vi granskar, og så vi Mennesker skapt så leis. Og til møte kanskje onker som sier at jeg har vært sjukur, alvarslig sjukur, jeg bedre god, eller onker bedre sammen med meg, og god lekte meg. Du finner det falskene, som kunne si at det er. Og til Herren som griper inn. Du finner næst til å si at jeg var øyelig sjukur, men så kommer man nødvendig heil av ut av marsnei. Og min tilstand nå i kontroll. Eller sjukan og hørven. Det er eisende god. Det er endamal i menneskene, til å granska, til å legge under seg. Ikke bare i flaten av okkara gjøre, men eisende lukka ned i den mikroskopiske heimen. Det er endamal i okkara. Legge heimen under okkara, skilja. At takk av det av heimen, bruka heimen. Men det er noen menner eisende luksar om vísindina og god. For det første, nok som sjálvan, det er alltid prekva god. Det er faktisk for politikk, sjálvan, ja. Så det er alltid prekva. Hva kan det brukas, som vi kan slå en kjøtt i omkring, så her prekva god til. Vísind i seg sjálvan prekvar ikke god. Det er fakta. Kvita, det er vísind er avmarska til den fysiska heimen, den heimen som vi observerar fysiskt. Det er ikke at vísindin så avanserer og kommer så lengt at hun kan måbruka god. Det er kanskje det motsatta. Vísindin så avmarska at hun røkker ikke til god. Det er mer tannveien. Tæs vi observerar lukka i det fysiska. Men det er greit at man granskar naturerna og universet, så gjør det avbendigar om at god er. Det peikar av god. Onker sagt så at tar du flyter en stein, så sørst du Guds fingramerkje under honom. Guds fingramerkje alle steder. Og avbendigar som er gode til, han har finnet jo så å si alle steder. Det er andre menner vi vísindin. Punkt 1. Vísindin er avmarska til det fysiske heimen. Okay? Hon nevner ikke den andalige heimen. Hon er avmarska til den fysiske heimen. Og ikke bare er hun avmarska til den fysiske heimen, hon er avmarska ut i fysiske heimen. Altså hon er ikke svære på alt som fyrirgangs ut i fysiske heimen. Hon forteller ikke alt. Punkt 2. Og det er det som jeg ofte møter kvendt at det er tjatjes. Vísindin eier ikke å være grunn til å ha trygg, motivasjon, behov, innsjuksan, eller hamsmynd, og til å gjøre mange til å ha behov for vísindene. Mange god er så helt man, hvis jeg kan halde med vísindene, så kan det utløpe god. Til rikker, den går bare ikke. Vísind eier å kritisere. Punkt 5. Vísindin fyr ofta med skaiv. Eisne fakta. Punkt 6. Vísindin kan være likt og propaganda. Punkt 6. Vísindin brøytist konstant. Og ikke høyta på det at nu er kommet av mal og nu kan jeg bare kvila. Skjønner jeg? Nu vet jeg alt.
God ikke til, og så videre. Vísindin ikke så løs. Vísindin brøyder seg konstant. Det er ikke støv her du bare støtler, og du kommer mal. Vísindin kommer omgående mal. Vísindin brøyder seg konstant. Det som vi har satt ut jar, kan være osatt ut det, og det som er satt ut det, kan være osatt. Morgen, det vet jeg. Jeg leser vitskap fra det jeg var 12 år gammel, det var 18. Men jeg tror jeg færre. Det kan ikke brukes mer. Vísindin brøyder seg konstant. Du kan ikke kvile av vísindin. Kanskje om 100 år før man ikke alltid sier her så følte vi 2018 det var ikke kommet så det lengt. Kanskje om 200 år sier man det samme til som bo til som levde i 2000 eller 118. Vísindin brøyder seg konstant. Det er ingen kviltar støva. Nu, en tryggvann kan godt reddas inn i en tsunami av vísindalion vitan. Det er lagt merke til. Man får ut skola og man rennes inn i ting som ikke passer kanskje til trunna. Og tar en ung tryggvann de opplever en sånn troa kreppe. Mange ung tryggvann. Og jeg husker ofte du vet, vi ljósen av oss sånn her at vísindin brøyder seg. Ikke missa trunna nekka som du vet kanskje ikke være fakta om 20-30 år. Det er tydning. Her brøyder seg heilen. Ikke missa trunna nekka som virker så evusande bært nå, men som 20-30 år ikke er så samførende korsene. Så det er ting, hvis vi minnes til det og lete, vi lesa en tekst av Fyrsta Mósibók. Han renner seg øyla kjøttet måter den vísindalion. Det er viktig. Og det er viktig å ha en øyla balanserende hukkbord til det kommer til vísindin. Vísindin er ikke noe som vísindin er ikke vandra mykje, kan være vandra mykje, hun kan misbrukast. Men vísindin er noe som god til å drive okkom en hukkbord at leita. Så jeg er veldig ofte misbrukt. Et eller annet behovet til griver, motivet til griver, det hender. Det er pass etter. Vi er alltid være kritisk. Åpen og kritisk. Vi er ødlom. Ungen gløyber rått. Og minnes til her er ungen kvildarstøva. Og i vísindina. Metaforisk seg, hvis vi lukka kanskje mynda støvna som man er i løtene. Det er også om religion og vísind. Bibelna og det som er kritiske av religion og kristendom i trunne. Metaforisk kan si at vi er somol, vi bygger en hål, en djupen hål, og det er akkurat tilværa. Det er alt som vi vet om tilværa, det er hålet vi bygger for. Og det som vi gjør konstant, vi skrev av vetsjen, du vet, disse hålene, for å finne djupere sannlegger, hva vi kommer fra, hva vi er jo. Det er helt ok. Det er vísindin. Det er helt ok, det er ikke galt ui sånn her. Men så er det sier for folk som finner det av at her er et litt åp. Man kan slippe dom. Man kan slippe ut. Og sånn styr man ut. Man finner ut det av at 8-4, det hålet som man bor i alltid, og man skar vet ikke, 8-4 er en helt under vær. En nekst større vær. Og så forteller man henne at det er en nekst større vær. 8-4. Og det forteller om åpig at du kan slippe ut, og det er nekka meira enn at vi kan fære og dom, du vet, til at vi skav og sutja, er mindre enn nekka større enn bare materiale, bare vísindin, og bare det som vi leder fram til fysiskt. Og ta fart av vita for henne at hei, til løyer av omkron, en sinnesjukker, et eller blindare trygg, og turbinen må droppa seg andre sjøvner, og halda an hjelp okkur vi skal vekja sin meira, du vet. Det er som man opplever mengan. Da man fast vi det som ikke tryggva. Da man kanskje leser. Droppa eventyret. Kom i natt og hjelp okkur skala. Henda vekja. Så många kan inse, många kan oppleva at materialet, du vet, forklarar ikke alt. Vísindin som så ærmars kan forklare ikke alt. Og det er en innatørlig suja Eisini nu. Det er mest enda til at du har funnet sannleika. Jeg får tjøkken opp i her, kommer ut om hålene, at det som hendt var til Eisini.
Att det som New Age gör Eisini. Att det som det som upplever Jesus, vill Jesus gör Eisini. Så det sannolikt inte bara kommer dom. Sannolikt att återvisa bara till meira än bara material. Det är meira än bara, du vet, det som vi kallar fysiskt. Så hver god til det som her? Og hva er god? Det er en tøytning. Og det er det som Fyrsta Mósibók eitt velja legger denta, så hele fyrsta verset. Opphav skapte god himmel og gjør. Hva sier det verset? Det sier at god åren alt. God åren alt. Og i god det alt. Oppsteg. For mange mennesker, er så tryggende, så har vi vært av at til inngrek vi at god det store verden, kanskje sånn her gamle maler som sitter en trone, og så lekter oppe, og han bare han hikker iver alt, og han styrer et eller annet. Så vet og du finner disse myndene i Bibelen som er stjerne, men det vanlige åpenberinger. Det ikke det som kanskje skal skilja så bokstavlige. Men hikket etter boken som Lukas Isaias og Jeremias i boken, så han da mynden ikke helt retta. Til god er ikke bare en vera som sitter i universen, sitter i himmelen og hygger nyer og styrer. Orgus lærer, og han sier det til lømmes i Jeremias, Herren sier, Herren fytle himmel og gjør. Det er sånn god lyses beskrivas, han som fytle himmel og gjør. Altså, i alle sammen. Du kan svære hver du vil i store universen som nærmere og enda litt, og i alle sted. God sier, i alle sted. Men det helst fotla mynden at god alle stedene. Hikk man etter kongabok, 8:20, så sier Salman hese åren, han sier, og til ta en bygge tempel, han sier, men ber til at god bor av jøren, sier han. Sier på tempelet her. Til himlaner, ja himlane, takker de ikke. Hvordan mye minnet tar ikke etter huset. Og jeg har bygd. Hva er det sier som David, som Salman legger dent av her? Så David, det som Salman sier her, det er at god meira enn alt. God meira enn universet. God meira enn atler eksistenser. Okay? Universet eksistenser til å eksistere kvui, til det gonger ut fra honom, til god hever skapta. God meira enn rymt. God fullkomne og avhengig av rymt. God hever skapt rymt, og rymt gonger ut fra gode. God avhengig av tøy. God ikke bruk for tøy. God hever skapt tøy, og tøy gonger ut fra gode. Man kunne altså sagt til at God eksisterer ikke. Jeg eksisterer til god langt Okay? God meira enn eksistenser. Hvordan skal man skilja sånn? Isaiah sier Herren at det han som spanna himmelen, gjør når at god arbeider vi eksistenser, utan selv å være bunden at eksistenser, tøy, rymt, universer, alt det her avmarska. God avmarskaver. God ikke bunden til nekka. At det som gjør til at god rundt Bibelen hever ivelevelse i åren. Det hokser om godar som lemmes Owen og Tor og Baal og Moloch og til en ørken av godom. Alle disse her og bortseblevne og i søvn. Til en grunn til det. Det fullkomlige orelevant. Fullkomlige. Hvor? Det forklarer ikke. Owen og Tor oppstandet til at Einar för så var universet delt upp i hit och kulta och ta hesebäge kom samman och då vet så var reaktion och här uppstod en ris som svarta och svarten blev till godar och mellan och ta drog på risa. Men det förklarar inte.
Det forklarer ikke hvordan universet ble til, hvor vi er her. Men god til Bibelen, han forklarer alt. Det han er undan ødelen. Og alt annet oppstendur til han langt er. Alt annet er for mye ekkjent. Her som godtren som her Bibelen, som er undan ødelen, som er skapt til alle gjør, her som godtren forklarer alt. Og til avverst, her som godtren er ikke eller fjærer, det er også om vísindin det. Det er også om granskar takka sig det. Det er avverst. Han vil tenke det at alle gransking. Tror det torford at liksom rysta god av seg. Man er rundt lunch, men god hanker alltid vi. Det viser bare. Og det er det som en kjenter god løsninger, han kallar en antideister, antikristen, en hemskjenter fysiker, Lawrence Cross, her sier om evne, om god. Han sier, jeg halde at eksistenseren av en, han kallar en gudomlig intelligens, altså her er intelligenser som er gudomlige. Han sier, jeg halde det er møvelet, sier han. Og det har forklaret trobeleggene av hvordan alheimen, hvordan universet begynner. Og så ena för kan det vara att vi möjliga att han säger kanske ena för vill nejot. Vi slugar förklaring. Så vi kunde förklara. Kvinnaker, säger Lawrence Cross. God är inte så lätt att rista av. Alltså, helt inte innan vísindina. Vid det. Och så kvar vísindina förska sig. Hon är inte just enda at trunne og god. Kanskje man kan si hun mer sann en god på en kramat. Og la meg tenke 2 dømer. Bare viser deg hva skjer det. Hva skjer det i vísindina? Hvor tankar er vi har kommet opp nå? Det er øyelig avverst. En har fortalt seg om at god er deg og det viser at god er sprell livande. Og det er gransking som utenfor akkurat seg. Og her er 1 døme. Det dømes teg som sier at det universet som er byggt for i det, altså rymden, universet er byggt for i, er matematisk. Hva tror jeg, da? Universet er matematisk. Det er ikke slik at vi skal skilje universet matematisk, men universet er matematisk. Altså, jeg og to, vi er matematisk. Hvis jeg minns fra min skole, jeg heter jeg matematikk. For det vil jeg være innviklet. Ja? Man skulle bruke heiland. Man skulle hugsa. Men det viser faktisk at jeg finner ut til at universet er matematisk. Hva sier det mer? Tilværen er vilt. Automatisk. Og så må jeg si enda til jeg rønt å råkne seg atter til første sekund av universet. Jeg vet ikke om det er målet, det røver. Og kom til livsstående at enda tar universet og metallia matematiskt. Altså vel sipa. Det er man vi er. Universet er vel sipa. Det er så vel sipa at universet er matematiskt. Det er råverst. Og at her hever dette vist at folk stand her spyrjande, kanskje særlig fysikere. I det sier man at fysikere er og metallia andalige folk. For som ganske fysikk er og metallia andalige. Ikke at de er tryggvande kristin, god religiøs, men de vita at her er meir enn deres material. De vita at universet er ikke bare en tilfeldig, det er akkurat meir enn det. Og det må være meir at vi til eneste forklaring på matematikken og universen. Som jeg sier til det man kallar goden til Spinoza, til en opersonlig god, men til en god av ordet. Altså man vil ikke ordentlig god av god som er personlig, god av Bibelen, men du måste ha goden her, eller gjør ikke mening. Du måste ha en god av omkringsleid, ellers gjør ikke mening. Det forklarer ikke hvor universet er så vel skipa, hvor det er så matematisk, hvor en god er, han skal bare ikke være personlig. Han skal bare ikke være god til en i Bibelen, men at ha en god til å forklare meg. Og nek klok folk, nek viste folk er og
her i løtene. Og at her kan man si hålla vekkene av vennes atle god til fyrste Mósibók. Her vil lese at opphaven skapte god himmel og jør, og god sier og her verda. Og det samme kapitlet vi leser at det god har gjort altså sånn at det var godt. Matematisk, vel skipa god sa at alt korrekt. Og i det minste detalj, god sa at det var godt. En annan tanke som framme i det som løtene infiltrerer vistheimen og døven, og at det synder halde sjølver vittlest. Mång visnafolk, ikke ødel, men mång takka til sin at det gos sier av i at tilværen som vi lever i en, det vi kallar en simulasjon. Hva merker det? Det merker at universet som vi bygger i det, rymden, okkar tilværen, en stor telta. Universet bygger vi i det en stor telta. Og som vi halte at hendan teltan at vi er et pars av noen teltospel som her vi tvær ivestora hva sier man interkosmologiska rundaver som spela lekt et rødt teltospel og vi er parster av det. Mång velhoksande velkjente visnafolk i fra handa av en det. At det vil tjekkast om det og ha rattliga høvunstøy, vaksenfolk, virkjent visnafolk som pasen akkur tilværa i parsen av alien teldeskipa. Lukk som det. Det her som det klokfolk i færen. Nå og da, nøkker i måte, nøkker i fyr, nøkker i mittemidlen. Men også, hvordan vi kommet her til? Hvordan visene kommet her til det? Det tror jeg vi observerer hvert, vi observerer ordan. Vi observerer skipan og universum og naturen. Alt peikar til intelligens, til personlighet. Og i bensje det som det kallar rundavera, det som det er meina til god. Man kan best kalla god langer. Det skal være rundavera, så omgänget jo skaparen, du kan halda det på omkring måte. Bare visnanligt. Men jeg er ikke sipa til goden som er. Jeg skal gjøre oss på nøyen, du kan tenke 15 etterhvert. Annet som opptrykker visindina til heter om etter bibelst, det er at alt tilværen, alt naturen, alt universet, alt som vi sutja, alt som vi oppleva, alt som du antar, alt som er vært, alt som fer vera, alt som er et slag av informasjon. Alt som du sarsker ned, alt som du opplever, stålen du sitter av, alt ditt liv, alt som du møter, alt som hendt i livet til alt informasjon. Tilfære er et slag av informasjon. Hatt er avverst. Ta og lese Bibelen at Gud skapt himmel og gjør god tala, Gud sier ver, og her ver det. Vi leser Salmonen, stender at vi år i Herrans er himmelen skaptur. Atler her hans herra, vi andan er munni hans herra, til han tala i, og ta vær. Han bei, og her ståta, som stender, himlaner kunnkjera, Guds. Himlaner er kommunikasjon. Himlaner er informasjon. Kvølve ber på om handaversk hansara. Ja? Det stå sarst og tykker at naturene, universum, at det er Guds informasjon. Ein dæveren talar vi annars vi er, og sier 8 år, 8 talo, 8 ljau i høyrest, gonger rødt himmelsens ut om alle hjørne. Ja? Altså avverst. God talar. God talar. Og det som vi observerer og suttje oppleva er informasjon. Hatt er som munk, som ikke granskar i det er erfaren holdt vi, er alt det som vi suttje oppleva. Er det bare informasjon? Også der.
också där att ta liv som till livet, det som du ser upplever, det är faktiskt det mål som Gud tåsar. Guds mål är skapan. Guds mål är tillvera till det som är till. Alltså avvärst. God talar och här värda och ta i sutjda upplevda att tala det åter till och inte allt kommunikation. Som säger, jag vet inte om jag talar till att möta direkt. Men ta hittar det Bibeln, första Mósibók, och ta hittar det kvar i människa granskningen. Fyrru det. Så rända samman. Och det är med till avvärst. God är inte av åldavr. Okay? God är inte utlukavr. Han kan inte rista sig av. Det är också kvann vi vill färra så fyller han vi. Allt pekar ovan. Allt ändjer. Man god signa sig då. Tankarna och kvann einsaka. Amen.